Mitt navn er Geir Henrik Stive. Jeg jobber som sous-sjef på kjøkkenet på Fleischer Hotel på Voss. I dag skal vi legge opp en hjemmelaget enebær gravet laks som vi lager her på huset. Laksen vi får inn her kommer fra Bergen, opprinnelig fra Hardanger. Den lager vi med konjakk, knust enebær og sukker og salt. Og den ligger da på kjøl i 3-5 dager. Nå skal vi lage en liten forrett i dag. Den laksen her, den bruker vi på frokostene våre, på lunsjene, selskaper og menyer som vi har på huset. Så skal vi dandere den med litt salat. Sennepsdressing. Så pynter vi med litt sitroner, tomat, og så pynter vi med litt bladpersille på toppen. Gravlaksen som vi lager på Fleischer, den bruker vi på frokostene våre, lunsjbord og menyer og selskapsservering.